Tore Berntsen, jeg tipper mange av dere har vært med på disse årlige samlingene før. Er det bare en håndsopprekning, sånn røffelig? Er det noen som var her i fjor? Det er bare det. Vi så jo på Vestland også at flere og flere som kommer hvert år. Dette er vel egentlig fjerde år på rad vi hadde. Vi ønsker at dette skal bli noe større. Til neste år så skal vi prøve å samle kanskje 300 på dette seminaret, og gjøre det til en større greie. Kanskje at det blir en halvdags ting. Vi har jo en, jeg er en konkurranseorientert person, så jeg har jo et målsetning om å lage en seanse hvert år som blir større enn det Skagenfondet har. Men vi skal ikke ta betalt for det. Det er forskjellen. Ok, et annet spørsmål. Jeg forvalter jo litt for 6-3. Det skal jeg gjøre resten av livet. Jeg har gjort det i 8 år, og skal gjøre det resten av livet. Er det mange her som har investert i litt for 6-3? Er det noen? Det er bra det. Stadig flere. Jeg forvalter ca. en halv milliard i dag. Vi ønsker å få det til 3 milliarder før det stoppes. Ok, dagens tema. Staten, verdens beste investeringscase. For det kunne ikke blitt en bedre timing, egentlig. Så jeg tipper de mange spørsmål rundt det, og bare avbryter meg underveis også. Det er et spørsmålstil her, det er når vi holder på med aksje. Jeg har vært så heldig å holde på med dette siden jeg var 13 år gammel. Nå er jeg 35, så brorparten av mitt liv vil handle om dette, og resten av livet kommer ut til å handle om dette. Før vi går i gang, så vil jeg bare så lese denne her med disclaimeren som vi har nede oss. Altså, vi garanterer ikke på noe vi ikke kommer. Ikke skyt på hvis det går galt. Det er rett og slett bare for å ha sagt det. Ja. Nett for 6 for de av dere som ikke rakker på hånda. Mange av dere vet antageligvis ikke hva Nett for 6 er. Men det er en aksjeportefølje som jeg forvalter. Jeg kaller det Mini Berkshire Hathaway. Han stod forkjærlighet for en som heter Warren Buffett. De fleste her tippet har hørt om Warren Buffett. Han er i midten av 80 år og regner for en av verdens beste investorer. Han begynte så mye små når han var i 30 år, og forvalter i dag verdens femte største børsnoterte selskap, og det er i prinsippet investeringsselskap. Jeg ser på Nett Funds Extra som det samme som Berkshire Hathaway, bare i en ekstrem miniatyr skala. Det er en spiss aksjeportefølje, og hverken mer eller mindre. Jeg prøver å gå i fotsporene til Warren Buffett, og litt John Fredriksen. Jeg var heldig å lære det tidlig. Ikke prøve å finne opp så mye på egen hånd. Kopiere de som har prestert tidligere. Selv om 90% av alt jeg gjør forvaltningsstrategien og hvordan jeg velger aksje, det kommer fra det jeg har lært fra 10-årene opp til i dag av Warren Buffett. Og i tillegg så spør vi på litt med måten John Fredriksen opererer i markedet på. For å komme litt mer inn på det med Jan Fredriksen, hvorfor jeg liker han. Jeg har ikke noen personlig forhold til noen av de. Selvfølgelig ikke Buffett, men ikke Jan Fredriksen heller. Selv om jeg er en av de analytikere som har følt det tettest og vært nok mest i media angående Jan Fredriksen i selskapet og disposisjonen. Men Jan Fredriksen er god til en tid. Han er god til å kjøpe billig. I Nett for 6 så har vi også vært flinke til å kjøpe noe som andre har synes var billig i ettertid. Altså at selskapet har blitt kjøpt opp. I snitt har vi truffet et oppkjøpscase i året. Jeg holdt på siden 2008. Det er ikke så verst. Det siste var jo Cermaq. I fjor var det for øvrig Algeta. I år tipper jeg at det er ikke nødvendigvis at altså det neste år tipper jeg at det blir Orkla som blir kjøpt opp. Det er vi jo alene om i prinsippet. Men vi får se om vi treffer på det. Det som er det like med Nett for 6, og grunnen til at jeg vil at flere skal investere, det er en robust portefølje. Dere kan bli med på et livslangt løp. Jeg skal leve lenger enn de fleste i dette rommet. Så jeg trenger ikke å bekymre dere for en forvalter eller meg. Men vi ser på brorparten av kapitalen i Nett for 6, det er veldig større kunde. Og de tar vi 0,3% i året for. Vi dekker alt annet kutt. Alt annet av transaksjonskostnader. Det er unikt. Det er ikke noen som matcher det i dag, og det er ingen som kommer til å matche det i fremtiden heller. For da må mange gå ned i lønn. Det er sjeldent dette for til. Så ja, så det er unikt med dette, for vi tar nesten ikke betalt for det, men vi ønsker at det skal bli en robust størrelse på det, som gjør at vi kan utøve litt større makt sammen på Oslo Børs. Vi har vår mening om hvordan selskapene ledes.
og jo større nettforsk ekstra blir, jo mer power får vi. Og det et av de momentene som jeg ser mest fram mot. Det har vært sterke resultater, om det tilfellig eller ikke, det skal ikke ha noe formening om. Men det jeg kan si, som jeg kan ha noe formening om, hva vi sa for ett år tilbake på samme arrangement, dette er følgende punkter. Ingen punkt er utlatt. Vi var negativ til oljeservice, det har vi for øvrig vært siden i snart to år. Vi er positivt oppdrett, laks og rene oljeselskapet og Norwegian. Det er våre største eksponeringer i år i noen av de selskapene, eller i ren olje og i Norwegian i dag også. Vi så større utfordringer for norsk økonomi de neste to årene, dette sa vi i fjor. Det betyr utsikter for svakere kroner. Og ingen renteøkning i 2014. Vi tipper at Oslo Børs har et potensial på 10% i 2014, de neste 12 månedene. Netfors Extra har på et eller annet vis levert 10% bedre avkastning i snitt siden jeg begynte. Eller siden vi startet med Netfors Extra i 2008. Så hvordan gikk det? Ok. Nå er det jo sånn at det har skjedd veldig mye den siste uka. Denne presentasjonen er ikke oppdatert i forhold til hva vi sa til de på Vestlandet for et par uker siden. Så, ja, men jeg vil bare gå igjennom i alle fall. De siste 12 månedene, så er oljeservice generelt falt 35%. Nå er det blitt enda tøffere da. Oppdrett var jo positiv til. Altså laks, det er marin harvest og lære i prinsippet som det er den. Opp 43%, det er jo blitt litt bedre akkurat i dag. Positiv rene oljeselskapet, dette er Statoil-kursen. Rett og slett, for i prinsipp er det bare ett rent oljeskap på Oslo Børs, så det er Statoil. Aksjen gikk jo veldig sterkt. Vi tok til ord i media for, altså når vi vekta oss kraftig opp i Statoil, tok vi til ord for at de var nødt til å presse på sine underleverandører. De har blitt skvisa, de har mistet makten sin, i prinsippet med Helge Lund som sjef, de siste 5-6 årene. Og da sa vi at de må presse underleverandører. Og det, vet du hva? Det gikk cirka, var det 9 måneder eller sånn, så endret Statoil sin strategi helt i tråd med hva vi utgangspunktet ønsker. Og det ga en ekstrem kursutslag, altså aksjen har jo gått jevnt og trutt opp til, ja, det var litt til midten av sommeren, og var definitivt den sterkeste aksjen på Oslo Børs, og den som egentlig løftet Oslo Børs opp i perioden. Nå har han jo falt en god del tilbake, det ene er jo at Helge Lund har trukket seg, ikke at det er negativt, tvert imot. Men at oljeprisen har også falt tilbake. Grunnen til at jeg nevner med Helge Lund, altså jeg bruker veldig mye tid på å analysere toppledelsen i de selskapene vi investerer i. Og det er prinsippet en av mine forse. Helge Lund har ikke ledet Statoil særlig godt, selv om i media kommer det fram de stikk motsatte. Det er veldig mye ja-menneske i media. Helge Lund, selvfølgelig, hvis folk får spørsmål etter han har trukket seg, han skal plutselig tider lønne seg i et selskap som BG-grupp. Da tror folk at han er ekstremt flink. Det som kommer til å bli enda på vis er at de må ta ytterligere nedskrivninger som vil være beviselig for at Helge Lund gjorde noen ekstremt dårlige kjøp internasjonalt. Han har sånn røffelig, fra et analytisk ståsted, han har røffelig betalt dobbeltpris for alt det han ekspandert internasjonalt. Og det vil i kroner utgjøre ca. 40 milliarder kroner. Nå skulle han gå til BG Group, og skulle få tidobbel lønner sin. Vi tok det ordet, vi synes det var veldig uforsvarlig at det skjer. For det første så går han og skal lede et selskap som er mindre, det er det ene. Det andre at oljefondet er største aksjonær i et selskap. Det er ikke grobund for den type lønning i det norske samfunnet. Og det er jo helt unaturlig at oljefondet er passiv i en sånn situasjon. Lønnen har blitt kuttet noe, men ikke på langt nær så mye han burde gjort. Nå er ikke det noe big issue for oss, for vi kommer ikke til å investere i BG Group, så vi blir ikke påvirket av det. Men vi synes generelt sett at det er en uheldig utvikling, rett og slett. Men Statoil er hovedtemaet i dette foredraget, så vi kommer selvfølgelig tilbake til dette. Men aksjen har falt mye, selvfølgelig når oljeprisen har falt. Norwegian, siste 12 måneder, opp 5%. Det er litt mer akkurat i dag, det er kanskje rundt 20%. Vi drar veldig godt nytte av oljeprisfallet, men i alle fall, vi sa det i fjor, positiv Norwegian, det ble i alle fall pluss de siste 12 månedene. Utsikter for svakere kroner, 12%, dette er en ekstrem bevegelse.
ekstrem bevegelse i valutamarkedet. 12%. Det har også forsterket seg. Kronen svekker seg ytterligere. Ingen rente inn i 2014. Det er ikke mange som mener mer. Altså, det er mange som mener mye om renta. Ukentlig, månedlig. Vi synes det er lett å forholde seg litt langsiktige perspektivet. Ingen renteøvning i 2014. Og hvorfor? Altså selvfølgelig, oljeprisen har jo falt mye tilbake, men vi skal jo si noe om hva vi tror med renta til neste år. Dilemmaet for sentralbanken er det at DNB har blitt mer sentralbank enn det Norges Bank er. Og det er en issue. Så det er ikke sikkert at det har så mye effekt at sentralbanken gjør så mye grep til neste år heller. Oslo Børs opp 10% i 2014. Ja, Oslo Børs har vært opp rundt 10% i lang, lang tid. Nå er det ikke det. Nå er det opp 4% akkurat i dag i 2014. Men hvis vi går tilbake til akkurat de siste 12 månedene i forhold til når dere var her i fjor, så er det opp 8%. Dette år er ikke helt riktig tall opp, men vi har gått en uke eller to frem i tid. Oslo Børs var da opp 7,4% i 2014. Petrosexta var faktisk på det samme tidspunkt vi tog ut det. Akkurat 10% mer enn Oslo Børs. Ja. I dag, bare for å si det, oppdatere. Oslo Børs er opp ca. 4% nå i år, mens Petrosexta er opp 16%. Så vi leder med 12%. Og så er spørsmålet, høyere avkast med lavere risiko. Vi har en spisset portefølje, vi har ikke mange, men vi har veldig tunge beholdninger i Hydro, Orkla og Statoil blant annet. Vi har en lavere etterspredt, altså lavere det vi kaller for en risikonøytral børs. Likevel har vi levert bedre absoluttavkastning. Og for forvalterperspektiv, for min del så er jo dette ekstremt sterkt. Jeg vet at for de aller fleste som investerer i Netflix Extra, de er ikke opptatt av det, de er opptatt av en ting. Absoluttavkastning. Men for meg som forvalter så er det en bra prestasjon. Det som er det siste året da. Ok, det var oppsummeringen. Så til neste år, hvis det blir 300 år, så tipper jeg mange her kommer, så skal vi gå gjennom akkurat samme runddansen. Vi skal gå gjennom de punktene vi oppsummerer med i dag. Vi skal starte med neste år. Så hvorfor mener vi at Statoil er verdens beste investeringscase? Bare for å summere litt opp. Altså Statoil først og fremst er det verdens største oljeselskap til havs. Mange sier at Statoil er jo ikke så stor. Du har liksom Exxon-mobil og BP og disse her. Det er en vesentlig større. Men til havs er Statoil størst. Og da er det viktig for analytisk, eller for en investor største, så er det viktig å forholde seg til den største aktøren. For dette kluer det at det er kun til havs det har skjedd noe vesentlig de siste 5-6 årene. Så det Statoil gjør, det er gjerne noe som du kan forvente at andre vil kopiere. Så de som er mindre enn Statoil til havs vil kopiere dem. Så vi mente selvfølgelig at de burde kutte kostnader, det gjorde de, og da vil vi forvente at Total og Exxon og disse vil følge i samme fotspor. Men ja, Statoil har vært involvert i mange store av de største oljefunnene de siste 5 årene. Viktig med seg. Det utgjør en fjerdedel. Nå er det vel en femtedel av Oslo Børs. Og det er vår definitivt største eksponering. Men det som er kjennskjernen er at oil majors, altså inkludert Statoil, altså de store, de har gjort det svakere enn Oslo Børs. Og det er fordi det er forskyvning av maktbalanse. Og det er utrolig viktig for meg. Altså spillteori. Og maktbalanse, alfa og omega, spesielt hvis du skal være investor i lange løp. Og det er sånn at Helge Lund, han har ikke vært interessert i å utvikle Statoil, han har vært interessert i å vokse. Han har ikke tenkt på sine underleverandører. Han har kjøpt utrolig mange tjenester for McKinsey. Han kom fra McKinsey opprinnelig etter skolen. Og det nettverket han datt med seg videre, og det er en kjip ting for vi som investor i Netflix. Vi ønsker ikke å betale en leder 18 millioner år for at han skal kjøpe konsulenttjenester. Overhovedet ikke. Så det betyr at de har tillatt at aktører som Jørn Fredriksen, som selvfølgelig jeg synes gjør veldig mange gode grep, hvorfor gjør han mange gode grep? For han utnytter svakheten hos de han skal tjene penger hos. Sant? Så han må jo se hva er svakheten hos Helge Lund eller Statoil. Hva er svakheten hos store oljeselskaper generelt? De er veldig sene til å endre seg. Sant? De opererer ofte i takt. Så på det verste så var det sånn, altså Sidrel, vel å merke, vi solgte oss ut på 210 kroner i Sidrel for snart 2 år siden. Men Sidrel er et case som vi har vært med på hele veien i Netflix Extra. For vi har sett hvilken grep, og vi har vært med på den at de utnytter svakheten til de kundene de har. Så på det verste så var det sånn at Jon Fredriksen,
Han var, du kan bare, altså jeg prøver å lage et bilde på det. Han har vært i forhandling med storulseskapet, deriblandt Statoil. De har plutselig vært villige til å leie en rigg av Bjørn Fredriksen som ikke er bygd. På en pris som gjør at han kan betale tilbake i sin helhet på 4,5 år. Og det er et selskap som opererer med 10, 20, 30 og 40 års horisont. Det er galskap. Og det sier seg selv at det kan ikke pågå over tid. For i det lange løp, så er sidrene i den underlengde til Statoil er bare en fjott, altså de betyr ingenting. For stopper de opp, så er det bare, kan de vente de ut, så går de konkurs. Og jeg er faktisk i sånn fase nå. Nå har Statoil i storselskapet, de har en ekstrem mulighet til å faktisk vente sine underlengde ut. Sånn at de begynner å krige om å levere de beste tilbudene. Vent? Derfor er vi opptatt av maktspillet. Vi er ikke opptatt om de skal betale ut. Vi er selvfølgelig opptatt om de skal betale ut utbytte og sånn, men vi endrer ikke vår analyse fordi at oljeprisen har falt. Oljeprisen, den lever sitt eget løp. Men vi er opptatt av hvordan selskapene håndterer det markedet de er involvert i. Så det er maktbalansen, det er hele kjernen her. Den må, maktbalansen, den må reverseres, og det vil han. Bare prøve å forenkle. Det er en pyramide. Starter på toppen. Seismikk, drilling. Så er det plattformdesign, konstruksjon, bunnen. Fordi dere som var i fjor, jeg er ikke sikkert så mange som husker akkurat det, men vi snakket jo om det, om at Sidril er i prinsippen sånn en det er et kvalitetscase i oljeservice. Så det betyr at det er viktig å ha et forhold til Sidril. Sidril vil typisk være det siste som gjetter. Sant? Og hva er det som har skjedd med det siste uka? Sidre, de måtte kutte sine utbytte i sin helhet, selvfølgelig. For de kommer snart i brudd med sine lånbetingelser. Og hva skjer når et selskap som har en så ekstrem operasjonell gearing, eller høyt belånt, kan komme i brudd med sine lånbetingelser? Sant? Ingen utbytte. Og da kan jeg bare si det, det er veldig lett for meg å regne på et case, et sidre uten utbytte, da hadde det vært kanskje 75 kroner. 75 kroner hvis du overlever. Altså det kommer an på, da kommer det an på at du må følge når oljeselskapen begynner å trå til igjen. Så det betyr at selskap som i prinsippet for et analytisk ståsted er verdt kanskje mellom 200 og 300 kroner, men stopper opp, så er det verdt 75. Og det har vi et forhold til, men det er det ikke så mange andre som har et forhold til. Og så er det jo spesielt mange sier sånn at hvis jeg blir ringt opp av noen, vi har mange kunder, vi har 50 000 kunder, eller 30 000 aktive kunder i Norge, det er klart at jeg får noen telefoner også, ikke det at jeg kan ikke ta så mange. Men det handler om at folk sier, ja, men vi får så god utbytte. Ikke det handler om. Verden er snudd opp ned. Etter oljeprisen har falt mye, og at oljeselskapene skal kutte kostnader. Så det betyr at ja, det er mange som i prinsippet er verdiløse, gitt at oljeprisen holder seg på disse nivåene. Så dette er egentlig bare det store spillet, og jeg mener det som er viktig å ha fokus på. Det som er interessant for vår del er at vi har vært i front av denne utviklingen. Det som ikke vi har sett for oss, og som ikke vi er veldig opptatt av, at oljeprisen har falt og sånn, det har gått veldig fort på slutten, det har vi ikke så stort forhold til. Det kommer vi ikke til å ha så stort forhold til i fremtiden heller. Det høres jo litt vilt ut, men jeg kan jo utdype det, eller tippe at det kommer spørsmål om det på slutten av seansen angående oljeprisen. Men det er maktspillet. Det er det absolutt viktigste. Så hvordan er det? Jeg kan jo for så vidt summere opp og komme et spørsmål i forkjøpet. Det er at for meg så handler en analyse av oljeselskap om en ting. Det er at jeg er klar over at Kina har vært den viktigste bidragsyteren til veksten i verden etter 2008. Jeg mener at dette er et viktig poeng. Kina har vokst mellom 7-10% etter finanskrisen på en oljepris i snitt på 100 dollar fatet. Kineserne skal opp og frem. De som sitter her, de fleste som sitter her, de leser i medium, det er fare for at de skal smelle i Kina, eller det er fare for at en eller annen ting skal sprekke i Kina, og ja, Gud vet ikke hva alt som er galt med kinesisk økonomi. Men de fleste her har faktisk vært med på akkurat samme oppturen som kineserne skal være med på ifra nå av og fremover. Det er ingen som har et større formuesøkning enn den gruppa som sitter og lytter på i dag. De skal opp igjen de samme. De skal
går de samme stegene. Så det betyr at hvis innsatsfaktoren til Kina i prinsippet olje, og det har vokst uten problem mellom 7-10% på oljepris på 100 dollar fatet, så det ikke tvil om at det vil etterspør mye mer. Olje har en unik egenskap, det kan lagres. For meg det helt naturlig at hvis jeg vet at det koster, sier det koster 90 dollar fat å få opp en marginal, altså få opp et ekstra fat olje i dag, sier at det koster 90 dollar fatet, eller kanskje så mye som 100 dollar fatet, så jeg ikke tvil om at hvis noen vil til å selge det til meg for 70 dollar fatet eller 60 dollar fatet, og det en viktig premiss for at jeg skal vokse i det lange løp, så følger jeg kjøper det de har. Det den måten vi tenker på. Så vi har mer et forhold til hva forbrukeren vil, eller hva de som etterspør olje vil til å betale. Kina har klart å vokse uten problem på 100 dollar fatet, så vi tror at det vil komme et økt etterspørsel. I tillegg så det jo sånn at oljeprisen, oljeprisen ikke et normalt marked. Det noe det vanskelig å, vi trader ikke, men for de som trader, så tror jeg at oljen det vanskeligste å trade i. Hvorfor det? Jo, for det noen få spillere med Saudi-Arabia i spissen. De endrer spillereglene, og de finner det for godt. Nå har vi kommet i en situasjon hvor spillereglene kommer til å bli endret, men ikke noen gang. OPEC har gjort det klart at de ikke interessert i å kutte for oss å opprettholde prisen. Men de har sagt gjentatte ganger at de synes det fint med en oljepris på 90-100 dollar fatet. Og det derfor jeg jobber med 90-100 dollar fatet når jeg analyserer Statoil som case. Jeg har ikke noe bedre å si om oljeprisen enn det Saudi-Arabia sier. De kan endre spillereglene. I Norge har vi jo kanskje 2-3 kjente personer som snakker om oljeprisen hver dag. Ja, han skulle med. Jeg skulle bare ønske at det var enda mer negativ enn noen som sier. Sant? Hvem gavner det? Og hva betyr det? Kan du tjene penger på det? Jeg mener det at det sitter en der oppe og endrer spillereglene, og det sitter noen som ønsker å ta igjen vestlig verden, og det kineserne. Det ingenting som bedre enn for Kina enn å kjøpe masse olje på dagens nivå. Så veldig bra. Jeg sier ikke at ikke oljeprisen kan gå i 50-deler av fatet, 40-deler av fatet. For sånn verden, altså i det korte bildet kan det gå veldig galt. Det handler om at vi har investert i selskaper som tåler det. Altså når vi har investert i, og da har vi investert i Statoil, vi har investert i Hydro, vi har investert i Orkla, vi har investert i Norwegian. Sant? Norwegian er ekstremt gunstig case hvis oljeprisen går 30 dollar fatet. Ekstremt. Så vi sitter på en balansert portefølje, og det er vi opptatt av. Men i alle fall, ok, så hvis vi regner på det, så det betyr at alle vet at vi opererer med 100 dollar fat i prinsippet når vi regner på Statoil. Vi tror at hvis de klarer å få opp for en strengere kapitaldisciplin i lederen under Statoil, så blir det bedre for alle på sikt, men det blir aller best for Statoil først. Og at det som skjer da er at vi tror at de kan øke sin utbyttekapasitet. Og da er det lett å regne frem 250 kroner på Statoil-kursen. Det tar tid nå for at det skal skje, for vi har kommet inn som en smell hvor det tar prinsippet lang tid før alle aktørene klarer å tilpasse seg den nye situasjonen. Men i alle fall, vi som har et veldig langsiktig perspektiv, eller kaller det et evig perspektiv på våre investeringer, så ønsker vi å involvere til Statoil. Vi ønsker kanskje ikke å selge Statoil før han er oppe i 250 kroner. Men uansett, de betaler høy utbytte i dag. Og det er jo en viktig, altså på det verste for et par dager siden, så hadde de det vi kaller for en yield. Altså hvis du tar ett års fremtidig utbytte delt på aksjekursen, så blir det 6% på et par dager siden. 6%, og det er heftig for et selskap som har den høye kreditratingen. Og så sier folk at vi er aldri klar over det at i dag tjener ikke Statoil nok, genererer ikke nok cash for å betale ut de type utbyttene de gjør, men de må låne penger. Og er det farlig? Det er i prinsipp ikke farlig. For det første så er det jo sånn at Statoil utnytter svakheten i markedet. Hva er det? Svakheten i markedet. Det kan du bare spørre oljefondsjefen om. Han sier at det blir ikke avkastning på 40% av oljefondet de neste 4-5 årene. Renten er i bånd. Har du høy kreditrating, så får du i prinsippet lån til null. Det er ingenting som er bedre for Statoil å øke sin gjeldsgrad i disse dager. Så vi er jo som opptatt av det, og de har stor lånekapasitet. Så det kommer de til å gjøre. De kommer til å øke. Kanskje de kommer til å låne så mye som 60-70 milliarder. Ja?
Og det er ikke noe bilisju, for det må huske på, det er noen som jobber for Statoil. Det er en ekstrem kostnadsreduksjon. Tenk på, noen ganger hvis jeg kommer inn på det med makspill, jeg synes det er artig også, å snakke om. For jo mer jeg snakker om, jo bedre blir jeg på det. Og så lærer dere litt, kanskje. Men det handler om er jo det at hvis de som, nå er det jo sånn at jeg kommer jo fra en familie på Sørlandet, altså jeg kommer fra Sørlandet, og der jobber de fleste i oljebransjen. Og det er klart at det er natta for mange av de som jobber der. Det kommer til å bli. Men det som skjedde er det at når Statoil, hvis folk husker tilbake litt, hvis Statoil sa for noen måter tilbake at nei, nå skal vi begynne å kutte kostnader, og så begynner vi begynner med gratis pianøtter og gratis kaffe på helikopterterminalen. Det startet de med. Og det er veldig mye klokhet i det. Om det var bevisst eller ikke, men i alle fall så som jeg tolker det, så er det ekstremt klokt utspill. For responsen er veldig viktig. Responsen, dette var jo responsen for SAFE. Vet du hva de sa? Så sa de, Statoil, er dere så smålige at dere vil ta ikke folk gratis pianøtter og kaffe? Det sier de som har høy snittlønn i Norge. Så du kan snu på det. Det vil jeg si til motsatt. Ja, du som tjener mest, det er ingen som har hatt det bedre økonomisk de siste årene enn dere. Dere kan ikke betale den påse pianøtten eller kaffekoppen selv. Kan aldri bry på det. I dag kan jeg si, i dag har det blitt sånn en skrell at det kommer til å hefte ved alle forhandlinger fremover. Akkurat det utsagnet. Og det var starten på dette her. Det var starten. Så det skal vi huske på som maktbalansen mellom Statoil som arbeidsgiver og sine ansatte. Den er jo snudd tvert om. Så når Statoil låner penger i denne fasen, så er det noen som jobber for det. Vi er langsiktige investorer. Vi tror vi vil dra nytte av det. Så vi ønsker å få 5-6% utbytte i året på Statoil, som er vår største investering. Så derfor er det sånn, vi sikter mot 250, og så var det jo mange, for de av dere som leser media og finansnyheter, så var det jo utrolig mange som utlandske investorer, eller utlandske analytikere, som nedjusterte Statoil. De sa at Statoil må kutte utbytte i sin enhet. Det har kanskje bare vært 90 kroner, eller kursen falt jo 10%. 10% på det. Det interessante er det at man skal være litt varsom med analyse. Spesielt analyse som du får tilgang gratis på. For klinget er det at det er ingen som er bedre hvis du har gjort det veldig dårlig i oljeservice, tatt mye penger, har store kunder. Så er det ikke en problem med å si det at Statoil er akkurat det samme, sånn at disse kundene kan komme inn i Statoil. For det er en kjensgjerning at dagen etterpå disse analysene, Statoil hadde falt 10% på en dag, så var det bare de utlandske meglerne som kjøpte. Det var omsetning på 2 milliarder, og det var kun nettokjøp i store ordre fra 5 største meglerhusene i verden. Det interessante er det for meg som jeg kaller meg en fullblodsanalytiker og har jobbet med det som analytiker siden 19 år gammel. Vi var med prinsippet de første som tog til ordet for at det er noe galt med maktbalanse i oljesektoren, det må reverseres. De samme som publiserte disse analysene i forandre meglerhus nå, de var ikke på ballen før det inntraff. Så jeg skal ha det litt i bakhodet. Jeg sier ikke at vi får rett, men jeg synes det høres rart ut å si at et selskap som har så høy kreditretning og som kan ha så stor lånekapasitet og har ettertrykkelig gitt uttrykk for at de skal opprettholde dagens utbytte og de ønsker å øke det. Og de har endret sin investeringsbudsjett, har de fått masse det. De har snudd opp ned på sin investeringsbudsjett de neste 10 årene. Men i alle fall, vi har sterkt tro på Statoil. Nå kom vi inn på hvorfor er det et godt investeringscase. Ja, vi mener det er et godt investeringscase, for at de er en unik situasjon maktmessig. Statoil er jo prosent premissleverandør for norsk økonomi. Politisk sett vil dette backes opp. Nummer 2, utbytte. Det gjør at vi mener at det kan være et snev av verdens beste investeringscase. Jeg er ikke i tvil om at investorer som har vært med i en årrekke i Sidrill, da blir tatt på senga av plutselig å gå ifra 1 dollar i kvartal utbytte til 0. Aksjer falt jo 20%, og så falt den vel 10%. Men mange av de investorene, de tror de kommer over i Statoil. Men det tar litt tid før de kommer, og de tror de kommer der. Det er et eksempel jeg kan fortelle litt, altså jeg er opptatt av hvordan selskapen styres.
I Sirul så har du finans i Sirul. Det en som heter Lindetre. Han sa, altså, vi hadde jo kjørt dette her med denne her skvisen i oljeservice, den hadde vi kjørt i halvannen år. Fra kvartal for kvartal så sa han, nei det går bra, vi har utbyttet kapasitet i 2016. Et selskap som belånt til pipa, ingen problem. Flere andre har kuttet, blant annet ProSafe, sant? De har også kuttet. Men de sier, det ingen problem, 2016. Og så dette på andre kvartalstallene. Og så var det Pareto-konferansen, altså det vi samler, altså det skal være den viktigste begivenheten for oljefolk. Så sa han, det har jeg registrert at han sa, ja, vi har utbyttekapasitet i altså neste 12 måneder, sa han da. Sant? Det jo en betydelig kursdrivende uttalelse. Jeg legger sånne ting på minnet. Ingen merker det. Og så kommer jo nå 30 kvartalstallene null utbytte. Det jo helt, det jo fornuftig. For det jo snakk om å redde seg selv. Det jo i prinsippet det handler om. Og jeg mener det at selv om ingen vet hva fremtiden er, men jeg mener det at Sirul er verdt i beste fall rundt 75 kroner. Ja, så dette, derfor prøver vi å få fram dette med verdens beste, altså utbyttegraden. Det mener vi at gjør det til et av verdens beste investeringscase. Og så er det jo en kjensgjerning at det utfordrende prising av det vi kaller kvalitetsaksje. Og det klart at det kan fortsette, det vil jo fortsette, altså en del kvalitetsaksje vil fortsette, for renten så lave. Det ikke alternativet. Så det jo ikke tvil om at, ok, den her med lave rentene, du kan si hva du vil. Selv om lave rente ikke får noen effekt i økonomien generelt, det har vi sett i Europa for øvrig, så får det en effekt på eiendelen som aksje over tid. Ting begynner å flagre litt luften. Men det vil fortsette så lenge rentene lave. Og nå skal jo den europeiske sentralbanken, det skal jo begynne å trykke penger til neste år. De burde gjort det for landet også, Jan. De har ikke klart å summe seg. Det jo maktspillet mellom USA og Europa. Det jo klart at amerikanerne og engelskmennene og japanerne ser at en av våre hovedkonkurrenter i den europeiske økonomien, de har ikke regelverk i år. De kan ikke trykke penger, så hvis vi gjør det, så begynner vi konkurransekraft på bekostning av de. Så det veksten i USA og veksten i England, det kommer, altså, de har tatt de fra Mario Draghi og fra Eurozone og fra Merkel. Så det er den veldig lite klok altså strategi Eurozone kjører. Det ikke tvil om at et av hovedtemaene i Eurozone til neste år var veldig. Men husk på det som gjør at de ikke har trykt penger for å få ned sin valuta, for ned euroen, det tyskerne. Så tyskerne kjører et ekstremt tøft spill. De trekker det der korte, som jeg kaller det, de trekker det der etter krigen, altså den ekstreme. Altså, tyskerne har jo opplevd ekstrem inflasjon før. De vil ikke ha tilbake igjen. Men det korte, det jo utbrukt for lenge siden. Men det tyskerne vinner, de vinner økt maktinflytelse over sine samarbeidspartnere. Men de må ikke tøye den strikken for langt. De må akseptere at de som er med i landet som er i EU, må kunne underskuddsbudgetere enda mer. De må slippe litt fritt. Det tyskerne som kjører det her og spiller. Og det er helt naturlig at det blir gnisninger, sånn som vi hadde for noen år tilbake i eurozonen. Og hvis det blir det, så blir det økt volatilitet i finansmarkedene i 2015. Men det jo sånne ting som vi føler det greit å ha et forhold til. Men i alle fall er utfordrende prising av, og det gjør jo at Statoil fremstår som et godt case. Så er det sånn, hva med oljeservice? Det egentlig, du skal summere opp, så er vi vittne til en syklisk nedtur, eller en strukturell endring. Dette er jo definitivt en strukturell endring. Og hvis det en strukturell endring, så vet vi det, normalt sett, historisk sett, så er det mange som forsvinner. Det er alltid svake ledd. Og på Oslo Børs er det mange svake ledd i oljeservice-sektoren. Så det er bare for fremtiden. Det er ikke navnet noe, for det har jeg gjort et par ganger i min karriere. Blant annet at vi mente at det Norske Skog sine disposisjoner de siste årene, det var jo ikke bra. Det ble ringt opp av finansdirektøren i Norske Skog, så du kan ikke si det at Norske Skog ikke har livet rett. Spitalen og de kjøpte jo mye på 50 kroner eller 60 kroner. Hvorfor er det veldig enkelt? Altså, når du tar beslutningen og så investerer i økt, altså blir nummer en på avispapir i det IT og elektronisk post begynner,
følger du ikke med, altså. Og det så enkelt med å vise at når du har tatt investering, så det irreversibel. Så det betyr at når du skal betale ditt lån, så må du sende fabrikk. Når det lenger løp, så står du i null. Du har litt verdi i noen kraftavtale. Men uansett, det som er kjennsgjerne, det jo sånn vi ønsker å fremstå, det sånn vi opererer, det sånn vi ønsker å forvalte pengene med forsikring, vi ønsker å være aktive eiere. Det betyr at vi ikke er redde for å si disse ting om hvordan for eksempel Norske Skog ledes. Og vi vet alle hvordan det har gått i Norske Skog. Til og med Spitalen klarte å brenne av 500 millioner på det der. Det er ikke det at jeg skjønte jo det at de hadde andre intensjoner. De ønsker vel å utvikle gode eiendomstomte. Men, ok, nok om det. Men det er det det handler om. Det blir en avskaling. Og da er det en del selskaper som vi tror må hente penger, som er umulig å hente i disse dager. Og da er det om å gjøre å få i stand en fusjon eller samarbeid, altså noen kan slå seg sammen. For det er det naturlige, sant? En sånn prosess. Strukturelle endringer, da skal det bli sammenslåinger. Men hvis det skjer veldig fort, og det er klart oljeprisen kommer ned veldig fort nå, så skjer det så fort gjerne at ikke de klarer å endre seg nok til at de kan slå seg sammen. Så skal være klar over det. Det er ikke sikkert det blir så mange sammenslåinger som du normalt sett burde ha blitt i når det er en strukturell endring. Jeg kan ta et eksempel. Sidril mot Fred Olsen Energi. Vi mener at Sidril er jo det høykvalitetsaksje. Jeg er jo ikke i tvil om at Sidril vil komme gjennom dette her. Men da snakker ikke på vegne av dagens aksjonære. At vi ønsker sikkert å være investert i Sidril på et tidspunkt, men det er jo det vi skal hente kapital for å ta turen opp igjen. Lund Fredriksen har tapt mye, men jeg tror ikke han kommer til å forlate Sidril. Og da vil det kunne komme mye kapital derifra. Men Fred Olsen Energy, de er i en annen situasjon. De har alt for gammel rigge. Så for de av dere som har vært med i Fred Olsen Energy i mange år og fått god utbytte, jeg vet ikke, jeg er ikke sikker at Fred Olsen Energy blir med på turen opp igjen. Husk på alderen til Fred Olsen, datteren og Anette skal ta over. De har i prinsippet tatt ut det de skal. Jeg tror ikke de gidder å prøve med nye byggeprogram eller kjøpe noe annet. De som er rigge, blir lagt i opplag, og de kommer neppe ut igjen. Får en skute igjen, så må de oppgraderes. Og det er det regnestykket. For du får ikke nedbetalt riggen din på 4,5 år fremover. Sånn at det er viktig å ha sånne ting i bakhodet. Så selv om Fred Olsen Energy handles på, jeg vet ikke om det er 70-80 kroner i dag, det er en grunn for det, rett og slett. Så, men det er et eksempel av altså en strukturell endring, så tror jeg det med høy kvalitet, de som har livets rett, sier det, tror de har det. Fred Olsen, det er ikke sikkert de har det, jeg utelukker ikke noen ting, men det er i alle fall utfordringer, altså styre i de to selskapene har vesentlig forskjellige utfordringer. Så er det seismikk, det er masse smått seismikk. Seismikk er farlig i en sånn situasjon. PGS vil jo selvfølgelig klare seg, men kanskje aksjen kommer ned i 20-30 kroner. Hva står han i nå? Han står kanskje, ja, jeg husker ikke eksakt. TGS er et annet selskap, de har en annen strategi enn PGS, det er egentlig de tjener på det samme, men de har ikke sin egen måte, de leier båtene. Så det er ingenting som er bedre for sitt sikkerhetsselskap å ikke ha noen dyre eiendeler i bånd. Men vi tror også TGS skal ned. At de også må si at vi kan ikke betale utbytte som vi har gjort tidligere. Og tar du bort utbytte i TGS, samme regnestykke, samme metode som jeg gjør på Sidril, så har TGS vært 70 kroner. Fred Olsen Energy vil jeg i prinsippet vært, sånn, hvis de klarer seg 50 kroner. Husk, dette altså jeg jobber som politiker siden 19 år, jeg har følt selskapene, jeg har vært så heldig, selv om jeg bare 35 år, så har jeg vært så heldig å følge flere selskaper i lange år, enn det sjefen i de selskapene har vært sjef. Og vi ønsker at det skal være sånn. Og altså Fred Olsen Energy og styret, vi har utfordringer. Men utfordringen er ikke større enn at eieren trenger i prinsippet ikke å gjøre noe. Og så er det Aker Solutions og Kjell Inge Røkke. De vil få det tøft. Det som er med Kjell Inge Røkke, han er jo en, altså han ser ut, altså de jobber på spreng for å se ut. Så det er Nå har Kjell Inge Røkke, de klarte jo å forhandle seg frem til en god avtale med staten. Det var i 2007, hvis ikke jeg husker feil. Da
hadde vi en som het, jeg har ikke noe problem med å uttale meg om politikere, jeg stemmer aldri ved valg. Jeg ønsker ikke å ha noe forhold til politikk. Det var en, jeg ser bildet han viste, han har sånn motorsag. Husker dere hva han heter? Han som var næringsminister. Ja. Han, Dag Ter, ja. Stemmer det. Nei, han trengte ikke, altså akkurat i den bilen der oppe, der trengte han ikke å få ekstern bistand. Jeg kan si, i 2017 så forlater, så opphører avtalen. Og jeg var i en sånn møte, altså i en sånn regi med Aker på sånn presentasjon. Og. Så jeg sa det, det er ikke noe problem, det er ikke ut for meg å holde inne, men det er klart at disposisjonen til Kjell Inge Røkke, alt peker mot at de, altså de hopper, i 2017 så hopper de. Da gir de totalt blaffen i staten. Nei, det er ikke tvil. Det er så fancy noe som Aker, altså. Jeg bruker, jeg er ute for meg, altså jeg handler med å lese, følge med, hva skjer? Ikke bare med politikk, men hva som skjer med selskapene, og både de som ikke vil investere, men de vil selvfølgelig investere. Men jeg synes det er veldig besnærlig at når Røkke har presentasjonen, så er det veldig mye som peker, ja, utsikten til 2017. Veldig spesielt årstallet er 2017. Akkurat den datoen som står i avtalen mellom. Men sammen med det. Det betyr ikke så mye for oss, men jeg synes det er viktig å ha en sånn oversikt over hva som skjer. Men Aker Solutions, og jeg tror de vil få det tøft. Det sier seg selv en del av disse servicebedriftene langs norske kysten, og du har Kværner, de har jo faktisk tatt et lite grep. De er nødt til å slå seg sammen med asiatiske motparte. De er nødt. Det nytter ikke å kjøre det der med at nei, norsk kvalitet er best. Det er bullshit. Å lure seg selv er det letteste. Og Kværner har jo gjort det. Og hva skjer da? Ok, skal du regne på Kværner, så halverer marginene. Men du gjør det. Så jeg forteller litt om hvordan du forhold du må ha til investeringer. Ellers var det jo sånn at, jeg vet ikke om jeg husker, var det i fjor vi brukte det, altså når vi skulle liksom argumentere vårt syn på oljesektoren, at Statoil kommer til å skvise leverandørindustrien. Så en ting jeg har merket det, husker dere at Kjell Inge Røkke, plutselig så ga han, det norske, de ga en kontrakt til en konkurrent av Røkke. Og da, han blir så sint. Han bare, det er ingenting som er bedre. Sinte folk er det beste. For de sier mer enn de bør. Og det er kjempe. Og så Kjell Inge Røkke, han er jo sånn type, sant? Alt de møter mot, så er han ute, og da sier han veldig mye som vi kan bruke da. Da var det jo gjerne, skulle lobby virksomhet inn til Statoil og bruke media, nyheterne og at norsk var best og sant, du må regne på det. Så, og det var jo tegn på at ting nå var i gjerde. Og det er klart at når du starter med sin øye, som er helt naturlig en sånn startfase av en større prosess, eller merker den startfase av en større prosess, at oljeprisen har falt vår kraft i det siste, det hadde ikke, om ikke han hadde falt, så hadde det ikke endret, for det første hadde det ikke endret på denne presentasjonen. Vi holdt akkurat samme presentasjon for noen uker siden. Vi hadde i prinsippet de samme tankene for et år siden. For oljeprisen, det er jo et spill mellom OPEC og ikke OPEC. OPEC ønsker selvfølgelig at, sånn som Norge, ønsker vi mer kutte. Og det er jo ikke tvil, det kommer til å skje. I prinsippet for første gang. Ikke tvil om det. Så det er et spill. Altså, de trenger ikke å bekymre seg. Det er mange andre som, for de vet at det er mange andre som må bekymre seg før den tid. Der er blant Iran, der er blant Russland, og en del andre olje der nå. Så vi tror at det blir enda beviset at til og med Norge kommer til å kutte produksjon. Rett og slett. Og så er det jo en kjensgjerning at oljeprisen er jo faktisk lim i samfunnet. Det har det vært i alle våres liv. Det kommer til å være i neste generasjon og generasjon etterpå der også. Og, så det betyr at en stabil oljepris er viktig. Det er viktig fallet. Det er bra fallet. Ok, så hva sier vi nå? Så til neste år så skal vi ta frem disse momentene. Vi sier Statoil er kanskje verdens beste investeringscase. Jeg ser det, det har ikke spørsmålstegn, det burde jo vært spørsmålstegn, for vi kan ikke garantere noe. Men i alle fall, utbytte, tror vi kommer til å opprettholdes.
De kommer til å låne mer penger, det uten tvil. Gullhjernen og oljeservice kan være over for mange, ja, det ganske sikkert. Men husk på det at Bjørn Fredriksen bør bli en gammel mann. De virker jo helt klart som de jobber med et arveoppgjør, at de to døtrene skal bruke halve formuen på eiendom. Det kjempesmart. Og så det betyr at da vil du ikke ha noen sånne, du vil ikke ha en sånn like stor motor i oljeservice som vi har vært vitne til tidligere, det tror jeg ikke. Ja, han kan være overfor mange. Så det betyr at de som er høyst belånt, de som er svakest, det vil falle ifra. For vet du hva, det er jo veldig enkelt sånn at for en annen lytter, jeg blir overrasket at det ikke er flere som egentlig gjorde det, at i det Statoil endrer sine budsjetter, så må du huske på det at de har budsjettet som strekker seg i alle fall 10 år, og kanskje 20 år frem i tid. Men det som er greia, er at ja, altså jeg setter sånne liksom drøye ord på ting. Jeg kaller selvfølgelig Sidril som et parasittselskap. Grunnen til at jeg sier det, at, altså, ikke parasitt i ordets rette betydning, men jeg blir hele tiden minnet på at det er et selskap som lever ene alene på en annen. Så hvis de stopper kranen, så blir det ingenting til de under. Og det som er greia, er det at Tor Olav Trøim, han har selvfølgelig vært en viktig bidragsyder for Sidril. Helt klart. De så sitt snitt til å utnytte behovet til Statoil, spesielt behovet på olje, på dypt vann og Brasil. En kjempedeal. Og derfor var vi også på grep på det. Vi kjøpte den storyen. De hadde de beste, dyreste øyene. Selvfølgelig, de fikk de beste kontraktene også. Det som er normalt, hvis folk gjør en god deal, så har de en tendens til å repetere den. Mennesker er ikke verre enn som så. Og repetere positive opplevelser. Så Trøim, nå kan ikke jeg gå god for at dette er akkurat som skjedde, men det er sånn jeg tror det har skjedd, for jeg har ingenting med det å gjøre. Men det Trøim antageligvis gjør, det er at, vet du hva, dette her var en kjempedeal. Statoil, de er interessert i å betale riggene for oss. Så vi kjøper, vi bestiller like mange rigger på nytt. Vi er akkurat samme. Og så har du, sant, så hvis vi kaller Sidril en parasitt, så har du parasitt under Sidril igjen. Og det har vi Spitalen. Nok en gang, Spitalen er ikke en parasitt i jordens rette betydning, er bare... Jeg sier bare at det Spitalen gjør, han har en tendens til å bestille de samme riggene som Sidril bestiller. Har ingen intensjoner med å rive dem, men intensjoner med å selge dem, for å leveres. Han klarte jo det i grevens tid. Han klarte å selge dem til aksjonærene i Standard Drilling. Sånn, nok en gang, jeg synes det, bare, det er en artig historie, det er en artig bilde av det. Jeg vil bare presisere, det er ikke parasitt i ordets rette betydning, men at de bare repeterer, de gjør som lever over dem. Jeg er ikke i tvil om at Spitalen, nå som Trøim har forlatt Jørn Fredriksen, jeg er ikke i tvil om at Spitalen og Trøim kommer til å gjøre veldig mye sammen. De er jo skrudd sammen på samme måte. De er barndomsvenner, de går på skole ihop. De jobber sammen. Så det blir jo spennende, så det blir masse action på Oslo Børs i årene som kommer, selv om nødvendigvis ikke blir like mye action for Jørn Fredriksen. Jeg kan ikke garantere at vi investerer i lag med de. Det kan jeg ikke garantere. Men vi utelukker ikke noe. Så, ja. Bjørn Olsen kan være for mange. Ja, det jeg glemte å fullføre det så mange. Ja, altså, de gir seg opp på budsjettene til Statoil. Sant? Så hvis du som alle har gitt seg opp, alle lederne har gitt seg opp på Statoil sin ekstreme mål til 2020, og plutselig så drar Statoil ut proppen, så sitter de der. Båten kommer, riggen kommer. Og det sier seg selv. Altså, det er panikk. Jeg er ikke i tvil, det er mange de sover dårlig om natta. Det er nødt til å gjøre. Vi hadde... Hvis vi skulle gjort noe av det samme, det utvikler heller ikke at vi, når vi altså, sier om 10-15 år, at vi får så mye kapital, at vi også kan gjøre masse spennende ting. Så har vi, vi har en idé om vi ønsker ikke å være størst. Det er alltid noe dritt å være størst. Ikke det at jeg har ikke vært størst noen ganger, men jeg har sett på de som har vært størst, hvilke utfordringer vi får. Men Fredriksen tar aktiv valg, Trøm tar aktiv valg, men jo større vi blir, jo mer kopierer de. Blir de kopiert. Og vi ønsker ikke å komme i en sånn situasjon. Så vi ønsker å ha fleksibilitet, vi ønsker å selge oss ut av ting, og det klarte vi jo da på stående fot å selge oss ut av oljeservice i prinsippet på en uke.
Og så vi også, tredje punkt, vi positive til Orkla. Orkla et case som vi har kjørt det i media. Vi må jo bruke media, vi har blitt en del av media. Flere og flere synes vi gjør en god jobb og blir mer og mer interessante. Så når vi for eksempel økte vår eksponering i Orkla, så forteller vi gledelig hvorfor vi gjorde det. Vi tror det blir kjøpt opp. Nå var det jo sånn at Orkla et case som jeg har fulgt i veldig lang tid. Og et selskap jeg gjerne skulle ha vært investert i 2008 med Netflix Extra. Men det kunne vi ikke fordi de hadde så stor eksponering mot solenergi. Så vi ventet. Så vi kvittet seg med solenergi i sin helhet. De tok tap på 13,5 milliard. Så var vi der. Og kjøpte de. Vi gav det ikke. Vi regnet kontinuerlig på Orkla. Vi vet hva det har vært. Når de kvittet seg med REC, så var det lett for oss å se og regne fremtiden til Orkla. Og der er de. Så i prinsippet så gikk vi tungt inn. Vi har 20% av vår beholdning i Orkla. Vi gikk tungt inn. Når de fleste gikk tungt ut, så er det jo sånn at sånn som jeg kjenner Stenberg Hagen og maktkampen i Orkla i det systemet, så er det ikke det er klart at det lett lar seg selge. Det tror jeg. Og, så da har vi egentlig et tosidig case derinne, det er at det er et rendyrket selskap, det er et merkevareselskap. Det kommer til å kunne øke sine marginer fremover. Og så er det jo faktisk, når det er blitt så rendyrket, de har solgt unna masse ikke-kjernvirksomhet, så blir det naturlig et lett oppkjøpscase. Litt. Ja. Så derfor så har vi en tosidig case. Jeg skal bare gi dere et bilde på hvordan jeg ser på Orkla. Hvis jeg ser på når Stenberg Hagen, han har bare 24,5% av aksjene i det, men han har jo velsignelse for folketrykken nå. Så han har jo masse viktige støttespillere til å kjøre sin strategi. Det har han gjort i alle år. Det har vært uenig, rett og slett. For hva er det som skjer da? Er det ikke besnærende å se at han Reitan familien, altså Morgensgruppen, det er jo ingen som er større økonomiske konger i dette landet. Men for hva de har sett, de har plutselig hatt Orkla som en ekstremt vanskelig motpart. Og så plutselig ser de at eieren av Orkla, Stenberg Hagen, har blitt Norges rikeste og har trillioner, milliarder, hva du kaller det, i REC. Det er ikke så viktig når han forhandler priser med. Det er de utnyttet til det fulle. Men jeg er ikke tvil om at Orkla er på like linn som Statoil. De har makten til å vinne det tilbake igjen. Derfor ønsker vi å være der når vi har bedre sånne, en bedre maktbalanse, rett og slett. Så, for det er jo ganske søtt da når du hører at jeg kan ta et eksempel som var veldig interessant. Jeg vet, for de av dere som følger på Hegna og Hegna TV og sånt, jeg var første gjesten når jeg var 26 år hos Trygve Hegna i det Hegna TV. Og jeg er den som har blitt invitert oftest, og jeg stiller alltid opp, jeg sier aldri nei. Jeg har oppriktig stor glede av å snakke om finans, og selvfølgelig selv om jeg forvalter at jeg klarer å kombinere begge ting. Men på en sending før sommeren så sa jeg at man skulle påtrykke meg med at til sommeren så kom vi følge med på inflasjonstallene. De kom til å stige kraftig, matvarepriser kom til å stige kraftig. Han fløysa det i studio. Og hva var det han hadde i flest ledere i løpet av sommeren? Hva var det han hadde? Matvarepriser steg plutselig 3% på en måned. Til og med Listhaug. Hun skal virkelig ha peiling på hvordan det markedet fungerer. Hun er jo statsråd. Hun kalte inn på teppet. Hun kalte inn alle uten Orkla. Så at, hvor er de henne? Og det, jeg måtte jo korrigere han da, for noen måneder siden. Så han var jo enig det, at sånn ble det. Helt rett, Orkla selvfølgelig kommer til å øke priserne. Vi har all muligheten til å gjøre det. Og så er det noe issue. Nordmenn har hatt en ekstrem lønnsfest de siste årene. De bruker så marginalt lite av sin lønn på mat. Kan vi ikke merke det? Så jeg er ikke i tvil om at det er priser kommer til å ytterligere opp. Og derfor så ønsker vi å være tungt investert i. Hadde vi hatt penger til det, så kunne vi selvfølgelig kjøpt Orkla, men det har vi ikke. Men i alle fall, vi får, jeg tror vi kommer til å få god glede av Orkla. Da. Så Orkla er et godt case, oppkjøpscase i parentes. Norsk Hydro,
Vi er 20%, eller litt over 20% i vårt kilo. Dette er et kjempeviktig med på å forstå hvilken balanse det er i porteføljen. Norsk Hydro drar jo ekstremt nytte. Altså, så vi har fått mer kursoppgang i Norsk Hydro enn vi skulle forvente. Derfor har oljeprisen falt kraftig. Umiddelbar responsen. Det er to faktorer som presser av minusprisen som har gjort de siste par årene. Det ene er Kina, altså økt etterspørsel på Kina, altså hvis veksten opprettholdes. Det andre er det at flyindustrien vokser kraftig. Det legger beslag på veldig mye aluminiumskapasitet. Så er det jo også sånn at aluminium er fra en mytisk ståsted, så er aluminium det letteste å forholde seg til. Der er aktører veldig samstemte, det har det alltid vært. Det er en håndfull aktører, der iblant Norsk Hydro. Så nå har de klart å få balanse mellom tilbud og spørsmål. For første gang etter finanskrisen, det har tatt mange år da. Og derfor så investerte vi de for første gang i desember i fjor. Så det har vært beste investering de siste årene. Og vi tror at markedet for hyre det jobber på. Og så er det jo sånn at hvis vi skal trekke fram de lederne som er i de selskapene vi har investert i, så mener vi at Brandtzæg er den beste. Han var litt uheldig med Yara. Han tullet litt ut, for dette, når han ordet seg når han skulle dra ifra Hydro, så var han litt, han skulle søke nye utfordringer, har ikke det skulle jeg ikke sagt, for dette det, men uansett, han er i alle fall tilbake igjen, og det er vi jo glad for. Yara har vi ikke investert i, kommer ikke til å investere i, så fremt ikke de investerer tyngre i amerikanske jord. Jeg synes det er trist. Ja, et selskap som vi burde være investert i, men de har ikke utnyttet situasjonen med stabil lave gasspris i USA, politisk godt klima. Så det er litt trist. For det har du også, jeg kan jo trekke fram, det er et sånt element, veldig interessant element som jeg kan dele med dere. Vi har vært veldig negative til Golar som investeringscase. Golar er jo Fredriksen og Trøims, eller kanskje Trøims største barn. Tyngste barn. Vi tror det er ekstremt risikofylt. Og hvorfor er det det? Altså, når vi regner på Golar, og gitt spillet sånn som det er med LNG, og hvordan det markedet, så hvis Jon Fredriksen skulle være med på Golar, og få det opp det som var ønskelig, så må han kommentere cirka halve sin formue. Det var cirka 40-45 milliarder. Så det betyr at i prinsippet så har Trøm, Tippegg, kom til sagt, vet du hva? Ja, vi trenger kanskje 40-50 milliarder kroner for å få dette til. For amerikanerne, de kan ikke bestemme seg for å eksportere dette her LNG-en til Asia. Like heftig som vi trodde. For hvordan er det? Er det så heldig å ha følt John Fredriksen og Buffett tett? Og så er det jo sånn at Buffett, han leder selvfølgelig Berkshire Hathaway, verdens femte største investeringsselskap, med gigante. Han tilfeldigvis eier et togselskap som heter Burlington Santa Fe. De kjøper 10% av all diesel i USA. Så Buffett, han kjøper 10% av all diesel i USA. Og de jobber jo hardt med General Electric. De skal få disse togene til å gå på LNG. I tillegg så jobber de å frakte LNG med toget rundt om i landet. Og det er jo klart at det er mer taktisk klok for amerikansk økonomi å tiltrekke seg industri som de har mistet til kineserne de siste årene. For de er tilbake med å levere gode, stabile, lave gasspriser. Og det betyr at da er det veldig enkelt. Altså veldig bra. John Fredriksen er stor, men han er ikke større enn Buffett. Han er en smågutt i forhold til Buffett. Så hvis Buffett er økonomisk rådgiver for Obama, og hvis Buffett snakker mer om LNG og togene sine enn noe annet, og han har de årlige møtene sine, så er det ikke tvil om at han vil klare å dra det spillet mot amerikansk jord. Altså, de eksporterer mye mindre enn det som var forutsatt. Husk på Trøm og Fredriksen, de kontraherte det de kunne av båten når de hadde funnet denne strategien. Det var en veldig klok strategi. Det var en strategi veldig lik den som de hadde i Sivrøl. Men plutselig så kom det opp mot en motspiller som jeg kaller Buffett. Om det er det som er det riktige spillet, sånn ser vi på det. Så vi synes det var veldig klokt av Buffett
nei, klokt av John Fredriksen å splitte opp med Trøim og gi han all kompensasjon i Golar-aksjen. Han er all in. Han er all, alle sett noen som er mer all in i et selskap enn det Trøim er. All in Golar. Så det blir spennende å følge videre. Men i alle fall, det handler om risiko. Og vi vil ikke ta den type risiko. Og John Fredriksen gjorde det heller ikke da. Men nok en gang så vil jeg bare understreke, jeg har ingen informasjon om hva som har foregått i kulissene, eller hva de har diskutert. Jeg tenker bare åpent, eller snakker åpent om de tankene som jeg har gjort med de siste årene. Ja. Så Hydro er jo et godt case. Også som Norwegian. Norwegian også. Altså, vi kommer til å få kanon resultat i Q1 og Q2. Selvfølgelig på Q4 og Q1. Prøver jeg å lave oljepriser. Jeg har likt Norwegian veldig godt, fordi det er et selskap som har tatt aktiv valg. De ligger ca. 2 år foran de andre på å få de beste flyene. Så for 2016 og fremover så vil de få veldig mange flotte, fine fly. Og da ligger de 2 år foran alle andre. Så det har de stor fleksibilitet til å leie ut, for eksempel til SAS. Ingenting som er bedre hvis Norwegian kan leie noen fly til SAS. Og ha kontroll på en svak nummer to. For det er det SAS er. Vi er en svak nummer to. Og det bør opprettholdes som svak nummer to. Og det må Norwegian låne fly til dem. Og så har de sant, fleksibilitet til å leie det ut. Men så er det jo også sånn at de drar ekstremt nytte av denne her lave oljeprisen. Det som har skjedd i det siste som jeg har registrert, som ikke er normalt, det er at Norwegian, de har ikke hedget. De hedger ikke fuelkosten i stor grad. SAS, Lufthansa, de andre, de gjør det. De hedger de meste 12 månedene. Og det har jeg likt, for det gjør det lettere for meg å sette sammen en spissa portefølje. Så når vi har 12-14% Norwegian i porteføljen, så høres det ekstremt ut. Men den står veldig godt opp mot 35 i på grunn av den operasjonelle gjelden, som er mye høyere i Norwegian, og at de ikke hedger fuel. Men jeg tror de har hedget en god del litt for tidlig denne gangen. Jeg vet ikke, men jeg tror det. Han uttalte i avisen at de skulle hedge mer da, med så lenge oljeprisen var under $90 fatet. Rett og slett. Så det betyr at det kan endre litt på hvordan man setter sammen porteføljen hvis det viser seg at de endrer sin hedging-strategi. Rett og slett. Så med Norwegian tror vi vil gjøre det bra til neste år. Og vi har fortsatt negativ til oljeservice, det er ingen hemmelighet. Men nå har vi også opp negativ til laks. Laks er den sektoren jeg kan best. Den er tippen vi har mest glede i hele mitt liv, laksesektoren. Men vi synes det er dyrt. Vi ser oss aldri helt ut av laks, men vi har solgt oss ned. Så vi har bare 4% laks i porteføljen. Når vi synes det er ekstremt attraktivt, så prøver vi å kline til og ha kanskje 20-30% vekt av laks i porteføljen. Det er for dyrt nå. Det som gjør at det fremdeles opprettholdes, det er jo at kroner svekker seg så ekstremt. Så det betyr at de som er største kunder av laks, de betaler med euro, sånn at de merker ikke at prisen er 50 kroner kilo, eller 45 kroner kilo. Men det betyr at det kaller ikke litt fundamental endring, sant? Det er noe som kommer til å reverseres. Og det betyr at når det reverseres, så tror jeg laksesektoren vil komme ned prises lavere. Det er det ene. Og så er det en detalj til som er litt annerledes nå enn tidligere oppture og nedture i laks. Det er at kostnadsnivået har kommet opp et par hakk. Og det synes jeg ikke er noe sant, så det betyr at vi har nødt til å endre måten du verdsetter selskapet på. Jeg tror ikke det er noe som er forbigående art. Biologien har blitt utfordrende. Det koster mer å bekjempe lus, blant annet. Og det er nok klassisk voksesmerte. Så jeg tror veksttakten generelt for bransjen kommer til å falle. Det er ikke priser inn, tror vi, i markedet. Så, for hvis det er en detalj som er viktig, så er det kostnader. Så for deg som leser denne rapporten, det er vel den forrige rapporten, og kommer en ny rapport nå i neste uke, men deg som leser rapporten på side 5, det er det 10 punkter som skal beskrive ideen bak hvordan vi forvalter. Så er det et punkt som handler om kostnader.
koster det viktigste vi gjør. Så når vi sier at vi har 0,3% for de som har mer enn 10 millioner investert hos oss, 0,3%, så vet vi det ingen som kommer til å matche det. Ingen. Så det betyr at vi vil være kostnadsleden i hele vårt liv. Hele vårt liv. Og det en fordel. Så hvis noen skal bli bedre enn oss over tid, så må de være tilsvarende bedre enn det de har høyere kostnader. Eksempelvis skadefondet, som jeg mener en viktig sånn, Kristoffer Stensø er ekstremt flink forvalter, uten tvil, vi synes det er blitt for grådige, rett og slett, og de tar alt for mye betalt. De tar en, for en som er 10 millioner i skadefondet, de betaler jo flere ganger mer enn 0,3% i året. Så men for all del, Kristoffer Stensø er en flink fyr. Det har han jo bevis, spesielt når han var litt yngre og hadde mindre kapital til forvaltning, men de har nok for mye å rytte med til at de kan være fleksible nok til å utøve sin strategi. Så dilemmaet er jo det at han Stensø, han får ikke ut potensialet. Jeg synes det er litt trist. Og jeg synes også det er litt trist at du leser avisen at du som forvaltningsmiljø er skadet, de skal finne en ny type eierstruktur. Og så var noen som uttalte, ja, 20 år er jo lenge nok. Altså, de burde holdt på å live ut. Jeg synes det er rart at de ser så bare kjøper ut alle de andre. Han trenger jo ikke penger, men han er så gleden av forvalt og utvikle det videre. Men det er ikke sikkert at de har strategien til å makte det. Så det blir spennende å se fortsettelsen på Skagen. Men vi har i alle fall fått mange Skagen-kunder. Det er jeg ikke i tvil om. Og jeg tror vi får mer i løpet av neste året. Ok, vi tror Oslo Børs opp 10% i 2015, men vi tror at det skal bli ryglete. Grunnen til 10% er det vi snakket innledningsvis. Det er det du får best avkastning. Så rentestabile eller obligasjoner får du ikke noe avkastning. Og high yield, tenk på de som er tungt investert i high yield i Norge. Det blir spennende å se hva Pareto, hvordan de skal håndtere. Det er klart at det er utsett utrolig mye high yield til sidriller og til vesentlige svakere selskaper med. Så det er ikke sikkert bare å være i obligasjonsmarkedet neste 12 måneder. Men i alle fall, vi tror vi har hatt utbytte. Hvis Stato klarer å betale ut utbytte, så tror vi at Stato kunne klare å holde Oslo Børs litt oppe. Så vi bare sier det samme som i fjor, 10%. Vi tror ikke vi er langt under sannheten. Noen gang, vi vet ikke hva fremtiden ringer, men vi tror det da. Og så er vi forberedt selvfølgelig på ryddet 2015, og det er jo fordi at hovedgrunnen til det, altså, det er at pengepolitikken i USA og EU, den går i hver sin retning for første gang etter finanskrisen. Det er jo sånn at svakheten hos investoren, det er ca. 3 år. Altså, investors minne er typisk 3 år. Så det investoren har vært vant på de siste 3 årene, det ønsker de gjerne å repetere. Så vi tror jo at ikke så mange er forberedt på at renten skal bitte grann opp i USA, og så skal det trykkes penger i EU. Og det gjør at store internasjonale porteføljer, de må endres. Og når det skal endres for første gang på mange år, så blir det volatilitet. Vi tror for øvrig at det vi har sett nå i det siste av turbulens, for turbulens begynte jo allerede for et par måneder siden, det er et ledd i at større porteføljer endres. Vi tror at den trenden vil fortsette. Og så er det jo sånn at økt volatilitet, da blir mange fillerister. Og sånn det. Og mange selger på bunn og ikke kommer inn igjen. Vi ønsker vi som har lang investeringshorisont, vi tar ikke så veldig mye hensyn til det, eller vi tar i prinsipp ikke hensyn til det. Så vi har bare fokus på at Orkla klarer å øke sine marginer, og Statoil klarer å få underleverandører til å kutte kostnader, og at de kommer gjennom situasjonen, og da blir vi aldri bedre stilt da. Vi tror heller ikke det blir noe rentehevning i Norge, eller renteendring i Norge. Rett og slett. Så får vi se til neste år hva som blir resultatet. Ok, nå er vi ferdig med hovedbiten. Avslutningsvis så skal jeg bare vise
noe som jeg syns er naturlig å trekke fram, spesielt nå som jeg har holdt på siden 2008. Vår største kunde, som har noen 100 millioner enhet for Sextra, har vært med oss siden starten av. Det er jo gledelig. Og når vi begynner nå, ja, jeg måler meg på Buffett. Det er ikke mer eller mindre enn 90% av det jeg prøver å kopiere eller stilen til Buffett. Alle kan investere i Buffett, altså det er jo Berkshire Hathaway, det er notert på den amerikanske børsen. Hvis du gjorde det i 1980, og bare satt det siden 1980 og frem til i dag, så har jeg 1000 ganger pengene. Men fra 2008 og frem til i dag, så utgjør det 10% i året i Berkshire Hathaway, Buffett. 14%. Hallo. Og så Oslo Børs, 4%. Det som jeg synes er, jeg kan jo bare ta mine betraktninger om Oslo Børs. Det som er greia, i fjor begynte vi å kjøre hardt på forvaltningskostnad. Det var en del, et hovedtema på fjorårets gjennomgang. Vi viste hvor stor konsekvens forvaltningsfondet har for over tid. Og vi tror at den debatten kommer til å styrke seg. Jeg kommer selvfølgelig til å nevne det igjen til trøtt. Og da er det jo mange som må tilpasse seg, eller som mister de kunder. Det som har vært litt av responsen i det siste er jo det at de som har hatt svak utvikling, for eksempel på Oslo Børs 4% i året siden finanskrisen, sin rett før finanskrisen, mener Marken. De har jo som godt ideene indeksfond nå. Det er voldsomt flott og fint. For da kan du betale 0,3. Det er en datamaskin som gjør jobben for deg. Men hvis dere skal sette det inn i mitt hode, så skal dere tenke som følge. Hva er svakheten til indeksfond? Da kan jeg bare si det. Svakheten er det at indeksfond, der er det masse rask i. 25 selskap på Oslo Børs. Det er flott og fint. Men det mangler kanskje noen der som kommer til å gå konkurs. Så folk går inn med masse penger i indeksfond. Så snakker de om risiko. De sier jo som at Roger, du har spisset portefølje i selskapet. Stor beholdning i enkelt selskapet. Ja, det er veldig bra. Men du går inn i indeksfond. Da kan jeg si det med sikkerhet. At du kommer til å måtte tape pengene på en del av dine investeringer. Altså, faktisk går konkurs. Altså, de forsvinner ut. Jeg kan si, av en eller annen grunn har vi aldri investert i REC, vi har aldri investert i Norske Skog, vi har aldri investert i Klavis, vi har aldri investert i Northland Resources. Er det tilfeldighet? For meg virker det som de fleste andre har gjort det. En tilfeldighet. Vi ønsker først og fremst å ikke investere i selskapet som testen er rett og slett sånn. Altså hvis vi skal investere for eksempel i Orklas, så må det være en test. Tror vi med stor sannsynlighet, med overveiende sannsynlighet, at Orkla lever om 5 år. Sant? Så det betyr at jeg skal ta den øvelsen, at jeg skal kunne forvalte nett for 6-3 uten å se på en aksjekurs. Og det er jo som heter hovedbudskapet til Buffett. Sant? Du skal ikke trenge å se på kursen, men du skal trenge å se på hvordan regnskapen er akkurat i dag, og så må du forstå markedet de lever i. REC er jo et veldig, ja, det er jo et case som er verdt, de fleste har vært involvert i. Vi har hatt et bullet point fra starten av. Så når vi ser på REC, så sier vi, lever de om 5 år, sant? Det gjorde det ikke, vet du hvorfor ikke gjør det? Altså dette var hypen med Orkla, Stenner og Kagen. Hvorfor gjør det ikke det? Hvorfor kan ikke vi si det med overveien sannsynlig? For det er så mange andre aktører. Og hvorfor? Det er jo ofte sånn. Det er egentlig bare premie til pallplassen i enhver sektor, spesielt nye sektorer. Hvorfor skal REC bli vinneren i bransjen? Det som jeg synes var veldig spennende, det som har skjedd det siste. Nå har REC Solar nettopp, altså de blir avhendet, de blir solgt. Så godt gjør det at de ikke blir solgt nå. Og det er det som heter Ole Enger, sant?
Han har solgt det, og han sier det at de tror det blir kapitalkrevende å bli en vinner i sektoren. Ja, jeg vet å nevne, for det har vært et av våre hovedpoeng. Så, ja, men det ikke tvil om at kineser kommer til oss og profiterer ekstremt på solenergi. Hvorfor gjør de det? Jo, for de har makten. Det ikke mer eller mindre. Så jeg tror det var en fornuftig pris å selge REC Solar på. Men uansett, det samme var med Norske Skog og de. Vi har, på et eller annet vis har vi klart å unngå det. Men de som er i indeksfond, det er umulig å unngå. Så jeg er ikke i tvil om at vi er i en indeksbølge, sant? Og så vil det komme fram mer tydelige forvaltere fremover. Ikke tvil. At det er naturlig, at det er naturlig bevegelse i markedet. Og da tror vi at, og forhåper at vi og Nettfors Extra kan bli en av de foretrukne i en sånn prosess. Ja, og kostnader. Ja, men ja. Oslo Børs, OBX-indeksen er utbyttejustert. Ja, det er det. Det er riktig. Ok. Så det var... Nå ønsker jeg jo som ønsker masse spørsmål, og så er det jo viktig. Vi filmer jo dette, så vi ønsker at spørsmålene skal være med på mikrofonen. Så hvis vi begynner bak der... Der er den på, ja. Ja, spørsmål til Norwegian, som du er veldig glad i. Hva tror du om konsesjonen på USA? Det er en viktig sak. Ja, nei, fordelen til Bjørn Kjos, han er jo advokat, mer enn pilot, selv om han er en pilot. De er ekstremt flinke. De har, altså oppriktig, altså avtalen som de, eller søkene de sendte inn, den er ikke brudd med noen av de avtalen som det hevdes. Men det er jo klart at du møter motstand. For hva er det? Lufthansa, SAS, British Airways, hva er de sin melkeku? Det er langdistanse. Det er prissamarbeid. Vi har disse alliansene. En allians er i prinsippet, det er et prissamarbeid for å kunne ta ekstrem marginer på langdistanse. Der er det ikke. Bjørn Kjos er av en eller annen grunn, han er første som vil utfordre det. Reine har jo nå nylig besluttet å gjøre akkurat det samme. Så det er klart at det har kostet aksjonæren i Norwegian 1 milliard kroner. Give or take. Det koster, men det er klart han vil jo, vi tror han vil lykkes med det. Nå er det jo sånn at hvis de ikke lykkes med det, så er det jo bare å gjøre et rett. Men det vil være veldig merkelig om de ikke lykkes, for da vil jo denne avtalen, kan de bare kaste det avtalen mellom USA og EU i søpla. Men det er jo klart at det er pressfaktorer. Det siste utspillet var at de hadde fått signaturer fra kongressmedlemmer, jeg tror det var 193 stykk. Men sånn er det, alle vet at når det skal stemmes i kongressen, så vipper det akkurat altså, på en knivsegg. Jeg husker ikke eksakt, men er det 400, det er noen av 455, ja, sant? Så det er en grunn, hadde alle vært enige, så hadde de selvfølgelig fått alle signert. Hadde det vært så rig russisk, hadde det vært sånn at han driver med sosial dumping, som de hevde, husk på SAS driver jo med sosial dumping. SAS har lov til å ha 20% asiatisk personell. Det samme får ikke Norwegian. Det er jo mange faktorer. Det er jo klart at Bjørn Kjos, han er en karismatisk person, og han har jo vært en av største kunder til Boeing. Boeing er en viktig brikke i amerikansk politikk også. Men enn så lenge så koster det mye for Norwegian. Rett og slett. Så vi har tro på Norwegian, men det er ikke langdistansesatsinger i dag som er hovedgrunnen til det. Hovedgrunnen er det at de har en edge på sine konkurrenter. Og i Norden har de blitt med nå. Vant? Og det går ikke mange måneder før de er større i fraktepassasjer enn SAS totalt. Vant? Den trenden bare for seg. Nå blir det et hvileår i 2015, men i 2016 fremover så akselererer jo den igjen. Så vi har stor tro på Norwegian-case, men vel å merke, husk, Norwegian-case er en del av porteføljen vår. Det er det. Ja,
Så det spørsmål herfra. Vent til du får... Jeg ser at du har gjort en investering i 2014, og det gjensidige. Kunne du si noen ord om hvorfor? Ja, det kan jeg. Gjensidige skulle vi inn i når Cermaq ble kjøpt opp. Så det var rett og slett det. Vi ventet på at Cermaq ble kjøpt opp, og så skulle vi bruke provenyet der på å kjøpe gjensidige. Så vi kommer til å øke eksponering gjensidige i fremtiden, men ikke mer engang. For prisen av gjensidige er ikke billig, og gjensidige har en del utfordringer. Blant annet DNB ønsker å gå i strupen. Sant? DNB ønsker å bli store på skade. Jeg håper og tror jeg vil bruke media på å hevde at DNB ikke burde få lov til det. For DNB er for stor maktfaktor i Bank-Norge i dag. Og det er jo sånn at konkurransemyndigheter, altså, det er jo litt interessant. For både Siv Jensen, finansministeren og konkurransetilsynet, liksom, de har jo sett på dette. Er det konkurranse? Reell konkurranse i Bank-Norge? Han sier jo det, Rune Bjerke, han sa til og med at på presentasjonen for forrige kvartal, og kanontall, rentemargin og rekordhøy, han startet med å si at det er sterk konkurranse, sier han. Det er jo livet, enten livet han eller så livet tallene. Sånn ser jeg på det. Men, så det betyr at jeg mener at vi må ikke, altså, DNB har fått lov å vokse så stor. Selvfølgelig, staten, indirekte og direkte, kontrollerer staten nok så nøyaktig 50% i DNB. Så staten er litt sånn all over the place der. Det er finansministeren som sier det her, og så er det eierinteressen som i prinsippet sier noe slik motsatt. Så er det konkurransemyndighetene som nå i prinsippet indirekte innrømmer at de ikke har gjort god nok jobb tidligere. Nå er noe med hvor du har hørt om denne, at du skal ha en sånn motsyklisk kapitalbuffer. Det høres flott og fint ut. Selv om det heter motsyklisk kapitalbuffer, så bør det ikke være det. Det kan faktisk være det stikk motsatte. Men alle tror jo det. For hva er det som har skjedd? Ja, greit, nå må alle bankene må oppkapitalisere seg for å kunne låne ut mer. Så klager de på at høye boligpriser, så er det folk er all over the place. Så hva er det egentlig som skjer? Den motsykliske kapitalbufferen, så fort de er på rett nivå, så lånes det ut enda mer. Så du blåser det opp. Så i stedet for å harmonisere bankregler i Norge med internasjonale regler, tiltrekker seg mer utlandske aktører, så vil det konkurransemyndigheter og staten kunne faktisk gjøre dette. I det lange løpet så ser vi det at makten til DNB den forvitrer. Men det er ikke det som skjer. Det som skjer er det stikk motsatte. Så du kan se flere veier på det, men jeg kan si en ting. Vi skal... Skulle jeg jo hatt en sånn live-debatt med en del av de spillerne. Det skulle jeg hatt. Men i alle fall, det er... Ja, hvis DNB får lov til å utfordre gjensidige, så er det klart at det er en viktig ekstrem konkurrent. Åpenbart. Men det gjensidige må gjøres, og jeg tror vil gjøre. Gjensidige er jo sånn at mye inntekter kommer, de plasserer pengene, og det er klart at nå får de lite penger på sine plasseringer. Så vi tipper at gjensidige har nødt til å ekspandere, de må bli større i Norden. Selv om de er en av de største i Norden, de må bli enda større i Norden. Så glemmer de norske markedet litt, for DNB har en ekstrem power. Men gjensidige er et utbyttecase også, så vi kommer ikke til å gå helt ut av gjensidige, gjør vi ikke noen posisjoner. Men det er naturlig for oss å ha gjensidig porteføljen, hverken mer eller mindre. Så vi ønsker å oppføre oss som aktive eier, selv om vi ikke har stor andel i gjensidige, så ønsker vi å få fram de momentene. Og jeg kommer til aktivt til å kjøre momentet DNB mot gjensidige. Jeg vet at vi jobber på spreng med DNB i dag for å ta gjensidige. Jeg håper og tror at ikke de skal få lov til det i stor grad. Et spørsmål her fremme da. Du er inne hverken i teknologiaksjer eller finansaksjer. Kan du begrunne hvorfor? Ja, jeg begynner med ren bank først. Vi investerer aldri i ren bank. Det er ikke vanskelig å regne
som analytiker på en på en på DNB for eksempel. Men det ikke du forklarer til det, at det ingen som mer kreative I mellom fire veggen banknæringer. Så ved store krise, jeg forventer, si at de neste 40 årene, si at jeg lever til 85-90, så vil jeg oppleve kanskje 4-5 sånne heftige smeller som I 2008. DNB, da var DNB I 16 kroner eller 50 kroner. Det kommer til syne med jævne melder om risiko som ikke priser inn I markedet. Så vi ønsker ikke å være involvert I, ja. Så vi faktisk, I, mer eller mindre, vi ute av bank, og bank utgjør ca. 20% av alle børsnoterte aksjeverden. Så det en sånn filosofisk greie. Jeg har ikke, jeg kan ikke gå god for det Rune Bjerke gjør, for å summere opp. Jeg kan gå god for det, for det nettopp, for jeg vet ikke, altså, jeg vet ikke hva som planlegges av ulike produkter, ulike strategier, ulike måter å komme rundt, sant? Men det lettere å forholde seg til Orkla, lettere å forholde seg til Stato, og lettere å forholde seg til, til Hydro. Og så var det teknologi. Vi kan investere I teknologi. Normalt sett, som filosofisk sett, så ikke det en god greie som for Buffett. Men det Buffett sier med teknologi, det at han investerer, det har ikke noe med at ikke han investerer teknologi, men han må forstå case. Jeg har ofte fått spørsmål, hvorfor ikke vi investert I Opera? Det samme for meg. Jeg kan ikke, for jeg forstår ikke teknologien. Jeg aner ikke om plutselig Google, som, om det plutselig kommer noe helt annet, og så det ny trend, og så får de x antall. Så derfor klarer jeg ikke, jeg klarer ikke å kjøpe Opera I dag, og blomme I 5 år. Rett og slett. Hadde jeg forstått det bedre, så hadde det gått mulig å ha gjort det. Det har vært et eventyrcase for mange på Oslo Børs, helt fra starten av. Det har det. Rett og slett. Ellers så kan vi bare si at den medieverden vi har fått, eller IT-medieverden vi har fått nå, hvor du har Facebook, LinkedIn, Twitter og alle disse her, de tar jo selvfølgelig inntektene for disse vanlige papiravis. Og det jo veldig enkelt for meg å ha et oversikt over. Samme som vi kunne gå tilbake til I opptakten til 99-2000, Når, hvis du summerer opp inntjening, forventet inntjening på disse selskapene i en ny bransje, sant? Så er det noen som lyver, for det går ikke an. Det finnes kapital nok som kan gå inn og tilfredsstille alle de forventningene. Og det har du jo åpenbart I altså, selskapet som Facebook, LinkedIn, Twitter og disse her. Schibsted prises jo mer på sånne typer. Så det ting som som man skal ha litt I bakhodet, rett og slett. Så, ja. Jeg må forstå businessen. Det gjør jeg ikke med... Jeg tror jeg har prøvd. Det har jeg. Har du et spørsmål? Ja. Netfond Extra jo til de grader knyttet til Roger Berntsen. Hva skjer hvis Roger Berntsen får et sted I hodet I morgen? Ja, da det bare å selge seg ut. Det gjøres på en dag. Et aktivt forvaltet mandat, det betyr at når du investerer det, så står aksjen eiendelen står fysisk på ditt personnummer. Så når jeg dør I morgen, så det ingen. Norwegian faller ikke. Tenk hvis Norwegian faller hvis jeg dør. Nei, det hadde vært for galt. Men jeg, målsetningen å bli I hvert fall kanskje 90 år. 90-100 år. Ja, men altså, altså jeg viser det ikke uten grunn, altså jeg har offret hele livet mitt på dette her. Ja, jeg har det. Og de yngste kundene mitt fra 6-3 på 3 måneder. Jeg tror oppriktig at det flere der som kan være med lenger enn meg. Det hadde jo vært veldig gøy da. Men det jo naturlig at mitt fra 6-3, altså når, jeg har en målsetning å komme opp I 3 milliarder forvaltningskapital på mitt fra 6-3. Da må det I prinsippet stenges. For da kan vi ikke være like fleksible, og da må vi gjøre som skagen, kjøpe litt av hvert. Eller DNB. Så da vil det mandatet nett for 6 stenges. Nå vil vi gjennom bli igjen for det. Men også jo naturlig, det blir nok et par folk som jobber tett med meg noe lenger frem I tid vi kommer. Men det jo et åpenbart spørsmål. Men pengene trenger du ikke frykte da. Det trenger du ikke. Var det et spørsmål...
Du var innom i Røkke. Hva sier du om det norske oljeselskap? Norske oljeselskap jo et selskap som har, før de gjorde oppkjøp, det en av våre dårligste investeringer de siste 12 måneder, før de gjorde oppkjøpet, så var ca. 70% av verdien i norske var det i sin eiendel på Johan Sverdrup. Vi har trodd og tror fremdeles at Statoil kommer til å kjøpe de. Av en eller annen grunn så har jeg jo som enten innbilde med eller et eller annet at Statoil ønsker det norske, og at Statoil kanskje ønsker mer til Norge også, som det norske kjøpte. I alle fall kjennes igjen at sjefen i det norske, han kommer jo fra litt høyere rekke Statoil. Passer jo fint det. Men det som har skjedd med det norske er jo det at Statoil de utsatte Johan Sverdrup på et år. Og det får jo en ekstrem konsekvens for det norske. Å få cashflowen fra Johan Sverdrup et år senere er ikke bra for en spiller som har så stor andel av. Men det er jo ikke noe veien for at Statoil kan fremskynde det. Men hvis Statoil spiller sånn kynisk spill, at de ønsker å få billige, altså de kan kjøpe en del av Lundin eller av det norske, så har de gjort et godt grep da, som vi har blitt litt offer for, veldig merke. Men uansett for det norske, og for Marathon Oil, så er det jo sånn at denne prosessen hvor Statoil er med på å presse underleverandører, og det norske har blitt en del av, husk på det, de norske skal jo kjøpe de samme tjenestene som Statoil, sånn at grunnlaget for det norske blir jo bedre, rett og slett. Så det er ikke så mye mer å si, vi ønsker ikke å selge det, det utgjør ca. 4% av porteføljen. Var det flere spørsmål? Er det her fremme først, og så her borte etterpå? Vi må avslutte tidligere enn det vi gjorde i, jeg tror det var Trondheim eller Bergen. Vi holdt på til klokka 10. Det var helt vilt. Ja. Er du ikke bekymret for all denne pengetrykkingen og hele verden? At jeg synes bare det trykkes mer og mer penger. Og hva vil skje? Vi toucher jo så vidt tidligere, det at det, uten tvil så er det jo sånn at selv om denne pengetrykkeren, det alle ønsker jo at det skal bli mer vekst i underliggende økonomi, eurozonen, USA, men det har ikke kommet nok. Og så sier de at ja, det har ikke blitt, altså, og det ser du, det har ikke blitt noen inflasjonspress. Og da sier alle, ja, men da er det ikke noe problem. Men jeg tror at det er et problem. For hvert år som går, så tikker det opp fra de gjerne aksjekursene. Om det er et godt selskap eller et dårlig selskap, så blir det høyere verdt. Så ja, ikke tvil om at det kommer ny, altså, en ting er sikkert, det kommer jo alltid en ny nedtur. Men vi ønsker å håpe og tro at vi er investert når det smeller i selskapet som har livets rett. Som for enhver nedtur så kommer de styrka gjennom det. Så det er som hele filosofien. Så da skjønner vi at jeg har ikke noe sterkt forhold til... Jeg ønsker å ha et forhold til det. Jeg ønsker å forstå hva som skjer. Men jeg ønsker ikke at det skal påvirke måten vi investerer på. Det har det heller aldri gjort med Buffett. Buffett har en egenskap til å bli veldig sulten når... Det er veldig store fall. Han gjorde en deal med Goldman Sachs, for eksempel. Altså det er, jeg tror det er tidens deal for Buffett. Goldman Sachs trengte oppkapitaliseres. Ja, han tilbyr det, så han hadde 10% i preferanseaksje i Goldman Sachs. Det som er viktig, eller det som er bra med å kjøpe i Goldman Sachs, du vet at de ansatte der, de er hungrige på å få bonus og utbytte. Men plutselig nå, så måtte de gi Buffett utbytte først. Så det, han hadde gjort et skikkelig tak på det. Så var det nå 2 minutter det da, men bare forstå hvordan vi tenker, og hva vi prøver å utnytte. Helt klart, aksjene stiger verdi med pengetrykkene. Men det blir mye rundt i EU. Uten det er jeg ikke tvil om. Så er det spørsmål her borte. Kan du ta? Vi må ha det for oss å få det på. Ja. Forvaltningskapitalen din er på 300 millioner? Ja, 330. Hvor mye har du selv av det? Nei, det er sånn at vi jobber med for å få dispensasjon. Siden vi er et meglerhus, så har ikke jeg lov på like linje som de som er Skagen, som er et forvaltningshus. De har dispensasjon i loven, eller de har en lov, enda lov for det. Så vi tror og håper at vi også får lov til det samme. Så da vil alt jeg har vil gå inn i Netflix ekstra. Så det er litt trist, men det er ikke noe problem. Vi kommer. Men det er veldig strikte regler.
Det som er fordelen med å forvalte Netflix Extra som et mediehus, det er det at vi kan ta veldig lavere honorarer, for vi har lavere kostnader. Vi er direkte medlem på børsen, så dette, vi betaler nesten ingenting. Men vi sier jo 0,3 til de største kundene, pluss at vi dekker kortasje- og transaksjonsavgifter. Men det ikke mye vi dekker. Men skagen, hvis de skal gjøre en transaksjon, så må de betale full sats da. Så det har vi med. Så kostnads av plattformen for å forvalte Netflix Extra, Netflix, den er best altså. Så, og da er det som er ulempen akkurat nå, i det korte bildet, at jeg ikke er for lov til. Men folk, men i min familie, det er veldig viktig å presisere, altså min familie som ut forbi, altså det som ikke går som nærstående juridisk sett, alle er investert. Ja. Det er det. Så jeg håper om et år eller to, kanskje at det har endret seg. Ja. Var det spørsmål bak der, ja? Du nevner Buffett ganske mye, men Buffett er jo kjent for å ikke ville investere i flyselskap. Ja. Hvorfor går de mot rådet hans på det? Nei, det har ikke noe med det, men Buffett er jo, case Norwegian. For de som har vært med helt fra starten, husk når vi gikk inn i det, så sa vi at dette er et femårs case for oss. Det er akkurat samme type case som Sidrel, altså hvor du har ledger, og du kommer til å dra nytte av det i noen år. Det skal mye til at vi har investert i case Norwegian om 2-3 år fra nå av. Det skal mye til. For det er en annen dynamikk. Da må de repetere akkurat den samme greia, og det er ikke sikkert at forholdene er til stede da. Så, men for Buffett, må jeg huske på det at når Buffett og det er investert i fysisk kapital, eksempelvis SAS, i Norge har jo akkurat det samme. Men Buffett mener ikke, Buffett mener han må forstå case. Det er det som er den røde tråden. Men for eksempel hvis Fredelig sier, nei, han skal ikke investere det. Altså når de investerer for eksempel i SAS, altså en monopolist, altså å investere en monopolist er gal mannskap, altså. For det kan bare gå dårligere. Og sånn er det. Det er derfor som SAS har måttet blitt reddet 3 ganger ifra grava. De kommer fra en monopolsituasjon og har bygd plattformen sin på en monopolsituasjon. Så mens Norwegian er bygd på ekstremt kostnadseffektiv plattform. Så den plattformen var til synlig at den er litt for liten til å hanskes med NRK på Gardermoen, som stod og intervjuet hver passasjer som kom av et Norwegian-fly. Det er jo sånn du får, så det er et spill. Altså du har USA mot Norwegian sin langdistanse, men altså politiske klima mot Bjørn Kjos er jo like tøft i Norge, hvis det ikke er enda tøffere. Altså det er jo det at det heads. Altså du stiller opp med eget TV-crew, og hva er det de gjør? De ser det kommer 200 passasjerer ut. Sant? De fleste vil hjem, de vil ikke snakke med NRK. Altså noen er positive, men de gidder de ikke ta med i klipp. De klipper de bort. Vi finner alltid en av 200 som er ekstremt misfunnet, som griner og alt mulig sånn. Det er veldig bra det, men husk på det at ja, det er mange andre ganger i en litt forsinket, uten at den trenger å grine for det. Så det er bare sånn det spillet, så du skjønner at altså, i Orkla kan vi sitte nærmest med evig. Statoil kan vi sitte hele vårt liv. Det kan vi ikke med Norwegian. Så, ja. Og så er det et spørsmål, ja. Ja, har du mandat for kun aksjer i Norge, eller er du også fri til å investere utenfor? For når du begrenser deg til ikke oljeservice og ikke kanskje laks og så videre, og ikke bankaksjer, så begynner det å bli begrenset hva du har av et aksjeunivers å velge fra. Det stemmer, da kan jeg avsløre noe. Altså for vår største kunde så har vi kjørt et helt likt Netflix Extra i USA. Så i 3 år har jeg forvaltet Netflix Extra på de største amerikanske selskapene, de som Buffett holder på med. Så det blir tilgjengelig for alle, sikkert ikke om så lenge. De siste 2 årene har jeg jo jobbet med et nordisk mandat. Netflix Extra Sverige og Danmark.
Så då har vi farmasi, industri, farmasi Danmark, industri i Sverige och så har vi Norge, så har vi USA. Så det blir brett, så jag favner faktiskt alla de samma. Det vi kan bruka väldigt mer av samma analysen på de olika sällskapen. Så alltså det var ett gott spörsmål då. Så det kommer men jag tror framöver att vi det norska mandatet vi tror att det har ett alltså det är ett häftigt alltså Netflix extra bra alltså yield med Netflix extra extremt bra. Och det kommer till att vara bra i några år framöver. Men ja, det kommer ett det är något som vår största kunde har efterspurt. Så vi har jobbat i skjult med det. Det har vi. Så ett par spørsmål til. Eller så skal vi det i prinsippet bare å takke for denne gangen. Og så det at til neste år vi konkurranseorientert. Sør nå, vi må jo kunne samle 1000 stykk om noen år. Først og fremst kanskje 300 neste år først. Og så gjør det til et litt lengre seminar. Ja, takk for nå. Så snakkes vi.